Kåre Bornelussen skrev det i et manuskript som ligger her, at i mitt første spillemannstid så var det ikke uvanlig at jeg spilte bare masurka den første timen, fordi vinterkalde lokale hadde ikke plussgrader. Og så står det videre, men jeg må bemerke det står at det var bare damene som brukte denne type oppvarming. Vi karene, vi hadde vår egen ut med veggen. Da blir det liten og lett masurka.